Advarsel! Denne videoen kan inneholde språkbruk som ikke egner seg for barn. Hvem faen er det jeg prøver å lure? Du kommer til å se på den uansett. Jeg flyr i, eller kjører retning byen nå. Jeg kommer rett bak deg. Ok. Oi faen, det er en by som er flippa borti. What the fuck? Oh fuck, hva faen var det? What the heck? Oh shit! Er det flyet ditt? Er det deg? Nei, den liten der, nei. Det er meg som kommer rett bak deg. Ja, men jeg så... Oh, fuck! Oh, shit! Big easy airplane! He brought the big one to the party. altså, det er en Titan. Jeg tok den ifra hangaren. Kult. Men du, kjører bort til flyplassen, ja, så kan du se bilen min. Ok, greit, så kan du også få se min. Cool. Det er sikkert lige et tek nå, sånn. Faen. Bare bli der, ok? Sånn, ja. Vær forsiktig med meg. Do you have any idea how much this car costs? Robin, oh, nei, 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 oh. Robin, hva fuck er det da, men? Sorry. Ja, nå har du fucka bilen enda mer, da. Den var veldig kul. Ja, men du har fucka nå. Det der er Chevrolet Camaro, Ok, du, Stian, skal jeg vise deg et jækla bra trikk. Ja, du slipper meg ned. Du skal prøve å lande helt plant. Helt plant, ok? Land helt flatt, med begge hjul først. Ok? Jeg har sikkert ikke så mye valg. Hopp! Nei, faen, det ble jo motsatt da, fordi jeg fikk så dum vinkel. Men der er cargo play. Jep. Den, jeg skal bare ta den og så lande den. Du, hei. Hva? Hei. Du. Da flyr en Titan, men jeg kan leve 15, Robin. Til min, men. Hva faen er du driver med? Skal... Du vil fuck med meg, du. Jeg flyver bare inn i hangaren. Ja, ved siden av en jævla cargo fly. Jeg flyver inn i hangaren, så trenger jeg lortet i luft. Robin, husk. Den får det snudet. Det er det eneste, der skal røre, så sprenger hele lortet i luft. Ja, det sprenger hele lortet i luft. Da skal jeg fly det svære fly her under en bro. Under en bro? Ja. Får du achievement på det? Nei, det tror jeg ikke. Men jeg skal gjøre det. Å, turbulens. Jeg kjenner turbulensen. Nei, nei, nei! Jeg så ikke at det var sånn dings der, faen. Det var sånn jævla kran der, så den traff vingen. Men da burde jeg egentlig bare vinge dette, hele flyet burde ikke eksplodert. Oi faen, der er det. Men du, Stian, vi skal lage sånn en pengehack. En? Moneyhack. Åja, pengehack faktisk. Litt sånn at du selger... Ja, nei, du selger pengen, nei, du selger bilen din jækla mange ganger. Jaha. Får du penger for den. Hvem faen har du tatt dekket mitt? Dekket ditt? Det er noen som tar hjulene mine! Du må game over play, nei! Er du Stian? Du kan bare si jeg har ingen hjul! Hæ? Hva? Hæ? Jeg har ingen hjul! Har du hjul? Jeg ser bare bilen, det var vipper. Du, faen, skiter du, eller? Nei, jeg skiter ikke. Jeg synes det så snakker. Cargo plane in the air, bichet. Bichet. Oh my god, that one's big. That's fucking big, man. I'm gonna do it this time. I'm telling you, I'm gonna do it. I'm gonna get through that. Okay, what you doing? I'm gonna fly under the bridge again, but this time I'm not gonna fucking die. Hopefully, possibly, maybe. Well, you Robin. Can't. Robin! Robin, redda! Jeg tror jeg kjører redd, for det gikk jo helt fint. Robin, redda! Ok, du, han sier at jeg skal redde. Ja, men det er fordi han er i flyet. det vi kunne ikke forstå på. Help me! I'm too young to die!
I'm too old to die! Her bak deg, din... ...bulling. I don't think you can fly under that bridge. I know it sounds crazy, but you... Don't do it. ...to achieve all of your goals what without doing anything. What the fuck are you doing? Holy butt-fucking shit. Do anything you want. Yes, in our nation's... What the fuck are you doing? Yes. Holy butt-fucking shit, I'm flying right above you. Do not fly any higher. Don't fly any higher. Oh my god. Robin, flyr litt foran deg. Åh! Robin, flyr foran deg. Ok, skal vi jo lande på motorveien? Hvor kom det Rasmus? Han spammer bare med det der. Vi er til fucking... Oi, der kommer han nå da. Ja, dritt i han. Åh, fuck! Han lander han? Skal vi se, jeg kan flyre her? You're a fucking asshole! Fuck! Fuck! Det er landet der. Stian, du traff meg nett ved vingen, så jeg styrtet. Stian, don't do it, don't do it, don't do it! Get up! Hva skjer? Alexander, er det en person der sammen med deg, eller hva? Har du en person i barna? Han er dansk, kjenner seg, han snakker ikke norsk. Stian, Stian! Du må snakke dansk. Du, Stian. Hvorfor du spiller den mot han? Ja, eller alle andre som er med. Og så kan du gå rundt i hele tiden. Det er liksom det skal fores til Los Angeles, jeg skjønner. Så jeg har ikke så mange våpen her. Sticky bomb. Skal vi se. Faen. Det er ikke så mange folk heller. Det er vanlig. Dette er jo bare sånn industriområde. Ja. Men der skjønner jeg kommer en bil. Men ikke sant, her er det... Ta den min. Det er den min. Vi ser. Ok. Vi tar den proffen. Ja, han kjører. Men det kommer mange andre biler, og det er liksom... Det er folk som spiller, og så er det folk som bare er... Som bare går rundt, som er en del av spillet. Ja, noen av de som er med, er de som spiller. Ja, du ser... Hvis du ser det der på det kartet nede i hjørnet der... Ja. Oi, faen, den er... Å, shit, du gutter vent litt med morgenen min. Det er en av de jeg... Det er en av de jeg spiller med, skjønner jeg. Sånt av deg? Ja. Hvor er han nå? Der er han. Jeg ser en skjul. Ja, jeg ser oppi det. Der. Nei, jeg ser ikke. Der kommer ikke nesten. Men hvis jeg klarer å finne noen folk som jeg kan stjele bilen til. Men jeg spawner på så dumt sted. Fuck the police. Det er sånn industriområde, så her er det nesten ingen. Der er det. Der er det. Han kommer til. Hva benker du helt med? Nå vet jeg ikke om den bilen. Det er sånn en navn. Han reager også, skjønner jeg. Hvis jeg sitter på han, så blir han redd. Å, faen. Så bare, skal vi se. Man kan jo egentlig gjøre akkurat hva man vil. Man kan jo det, altså man er jo ikke nødt til å drepe folk, men hvis man har... Oi, der kom politiet der! Oi, ja, det er greit. Og det er noen andre som har politiet etter seg. Men hvis jeg skjøter selv... Ja. Men da skjøter jeg, da ble det rødt på kartet, så nå har politiet etter meg. Men de er mer ivrige etter han borte der, skjønner du? Hvis jeg helikopter oppe der, etter hvert så kommer de jagerfly og alt mulig. Den fyller du deg. Ja. Takk. Bra. Hva kan du være nå? Ja, jeg måtte bare skjule på. Hvem er det Stian er sammen med? Ja, det er litt vanskelig, men den der er jo det, altså. Liten glikke stønger. Hva skal han kalle deg? For det er klart at min mor til den sidder bag i halk. Han var en her, da. Du har ikke den! Nei, jeg har ikke den. Eller jo, jeg kan jo kjøpe den. Men det som er at du kan jo... Ja, du kan bare... Det kuleryggen her, besluttet. Du skal jo få en konferens med... Når vi skulle legge noen klær, og så at jeg drev og fløy det flyet. Så hun ville at jeg skulle lande... Hun ville at jeg skulle styrte flyet, skjønner jeg. Åja!